Der, ja. Ja. Det blir litt. Hvor vi må gå for å hente drikkevannet? Dette elva. Ok. Vi skulle kanskje møte på noen lirype. Vi gikk vel ca. 3 kilometer ned i det som vi trodde i var lirype-terreng. Men vi så ingenting, så ingen spor, så kun reinsdyr. Som vi så vidt bikkjen markerte på, så vi hadde jo noen spennende situasjoner. Som viste seg da å være reinsdyr. Så etter det, så vi bestemte oss for å gå opp i høyden. Og nå ligger vi i underkant av 900 høydemeter. Vi tar oss en kopp kaffe. Så skal vi jobbe videre innover fjellet og se om vi ser kanskje fjellrype. Åh, det er nydelig ute. Åh, nydelig vær. Vi fortsetter å jage litt oppover, eller? Ja. Han rett her oppe. Jeg gikk ned der, for jeg trodde han var på noe ful, og så smalte det opp hos deg. Jeg fikk det på filmen, da. Jeg fikk lyden, i hvert fall.